Da skal vi videre. Da er det Egerøy skole som skal gjennomgås. Det presenteres av prosjektleder fra Ambøl, Frode Vers Karlsen, sammen med prosjektansvarlig Erik Salten. Ja, da er jeg på. Ja. Erik ser jeg ikke. Jo, det var Erik også, ja. Vi er på begge to. Ja. Da gir jeg ordet til Erik, du får styre dette, så gjør vi det sånn som vi gjorde det nå med den første prestasjonen, at vi kjører gjennom prestasjonen, og så noterer medlemmerne seg spørsmål, og så tar vi det der ifra. Ja, takk for det. Takk for det, Erik. Jo, takk for det. Jeg setter egentlig bare direkte over til Frode Karlsen. Vi er godt i gang med prosjektet igjen. Frode har en presentasjon som han skal gå gjennom med dere, og så får vi ta spørsmålene som nevnt etterpå. Så vær så god, Frode. Ja, takk for det. Ser dere presentasjonen? Ja. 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 Da har jeg lagt opp det sånn at jeg har et par sånne slides med fakta, og så har jeg en del slides med noen bilder. Og så kan vi jo ta det derifra. Vi har jo en etter brudd og etter restartet, så har jo både entreprenørene og kommunen, de har gjort organisatoriske endringer. Og det ble avtalt en ny fremdriftsplan, og hvor nå skolen skal være klar til skoleåret 2021-2022. Samarbeidet nå mellom både entreprenøren og byggherre og brukere opplever jeg at det går meget bra. Tvistesaken, den håndteres som en egen sak mellom partene, så påvirker ikke prosjektet i det daglige forløpet. Den organiseringen som vi har nå er at Eirik med prosjektansvarlig, vi har en styringsgruppe. Vi har en del støttefunksjoner, og vi har også en brukergruppe hvor drift er med, skolen er med, så at vi ivaretar egentlig de viktigste funksjonene i og rundt skolen, både på brukersida og eiersida. Og så har vi en prosjektledelse, og så har vi organisert det nå at det er i prinsippet to entrepriser som går. Det er Kvia med de største, og så er det automasjon, altså som en sidestilt entreprise. De hovedmilepælene som vi jobber etter nå, det er restarten da etter hevinga 11. november. Og så planlegger vi en ferdigstillelse av bygget 26. mars. Og da ser vi for oss at vi starter på en måte en planlagt prosess med altså møbleringer, IKT-utstyr og så videre for å klargjøre skolen til åpning i august. Utomhusarbeider, de planlegger vi å gjøre litt om på i forhold til det som opprinnelig var planlagt, fordi eksisterende skole var tenkt å rive nå. Da måtte vi ha etablert flere modulbygg og flytte skolen og elevene en ekstra gang. Nå ser vi at det kan være mer hensiktsmessig å la den eksisterende skolen fungere også i neste skoleår, og så utsette riving av skolen til sommeren 2021.
Da må vi dele opp utomhusarbeiderne, sånn at noe av de da blir noe senere ferdigstilt. Det er en øvelse vi ser på nå. Litt sånn status på prosjektet nå, hvis vi tenker litt først koronavirussituasjonen. Så stopper ikke den, eller hindrer byggeprosjektet sånn som det er nå. Det gjøres smitteverntiltak på byggeplass. Vi kjører så mange møter vi kan digitalt. Og foreløpig så går det bra. Og fremdriften ligger på planen. HMS har vi et fokus på, og det er heller ikke noen ulykker, og det er mindre hendelser som vi håndterer i det daglige. Brukerprosesser og med skole opplever vi akkurat bra, og at vi har gode prosesser. Når det gjelder økonomi, så er det vedtatt en økonomisk ramme på 240 millioner kroner. Vi har to forhold som har med IKT. Og de kostnadene knyttet til hevinger som ligger ut forbi rammen. Men vi opprettholder kvaliteten som er planlagt på skolen. Og PT så er det bestilt endringsarbeider for ca. 4 millioner kroner, og det går i hovedsak på løsninger som vil gi skolen bedre og bedre, kan du si, situasjonen i driftsfasen. Så har vi noen bilder. I hovedsak så begynner prosjektet nå å få opp, altså råbygget. Vegger begynner å komme på plass. Her ser vi jo gymsalen. Og det er en av disse undervisningsfløyene da, som dere ser åpent her nå, som er kommet da kortest i forhold til tettbygg. Andre deler er kommet ganske langt. Her har vi på baksiden amfiet. Klart for utvendige platekledninger, vinduer er inne. Inne i gymsalen. Her har vi inne i den delen som er kommet lengst, med korridorer og møterom eller klasserom og forskjellig. Ja, rundt inngangspartiet. En liten smakebit fra hvor prosjektet er nå. Det var egentlig hovedtrekk de foilene hadde, og så tenkte jeg at vi kan ta spørsmål derifra. Da vil du ha spørsmål ut ifra det som du har presentert nå. Da gir jeg ordet ut. Da melder dere bare på som tidligere, så krysser jeg av. Det er full anledning til å spørre. Så bare si navnet dere, så setter jeg et kryss på dere. Er det noen som har noen spørsmål? Elin. Flere? Da starter vi med Elin. Ja. Vær så god. Takk. Bare et lite kort spørsmål. Det ble nevnt at det var oppstart 21-22 på den nye skolen på Eigerøy, og det var vel sånn som det har vært bestemt hele veien. Takk. Kan du svare på det, Erik eller Ode?
Prosjektet er jo ett år forsinket i forhold til det opprinnelige. For oppstart var vel 2021 året, altså høsten, og så er det flyttet ett år frem. Ok. Takk for oppklarende svar. Det var det jeg var litt redd for, men det er greit. Takk for svar. Det er flere som ønsker spørsmål. Jeg har et spørsmål. Jeg tenker på, nå har dere brukt en del av de uforutsette midlene her, Anne. Og jeg tenker når en nå kommer til å skal på de innredningsmessig utstyr og det som skal inn i skolen. Jeg forventer jo at den kvaliteten en har lagt til grunn med oppstart av denne skolen, at selv om det har vært uforutsette ting, at en opprettholder de kvalitetene på utstyr og det som skal inn i skolen på samme nivå. For nå bygger vi en skole for fremtiden, og da føler jeg det er viktig at vi nå, selv om vi har hatt en del skjær i sjøen, at vi nå ikke begynner å spare på ting av de tingene som vi kan spare på av utstyr og ting som elevene skal bruke inni denne skolen. Er det gjort noen tanker på det? Er det noen vurderinger som sier at en vil se og gjøre noe annet? Eller det, eller vil en bruke det som er utgangspunktet? Jeg kan svare kort, så kan eventuelt Frode svare litt mer, men det er fortsatt de beskrivelsene og det som er gjort i forkant som gjelder, så går på inventar. Frode, har du noe tilføye? Nei, jeg kan bare supplere på det at vi er veldig opptatt av å både kvalitetssikre det underlaget som lå der opprinnelig, og de løsningene vi har nå, og gjennom de prosessene vi har med skolen for å så sikre at vi får en fleksibel, robust skole for fremtiden. Og vi har ikke som ambisjon å kutte på noen kvaliteter eller på noe utstyr eller møblemang som følger av de skjær i sjøen som man har hatt. Så bortsett fra de tingene som er to tingene som jeg nevnte, så styrer vi innenfor den styringsrammen vi har og med de kvalitetene som er tenkt. Det er bra. Det er bare viktig å poengtere at vi bygger en skole for fremtiden. Og selv om, kan ikke si det sterkt nok, selv om det skjer i sjøen, så må ikke det gå ut over der en skal begynne å spare på ting inni, for det at en har kostet mer ute. Men jeg tenker på, Erik, har du tenkt å si litt om fremdriften i forhold til det uforutsette som har vært i dette prosjektet, hvor tid dette kommer opp litt mer. Ja, det vil jeg gjerne be Jone svare. Ja. Jone? Ja, Jone. Det kjøres jo som separate prosesser, og den ene er en juridisk prosess, og så har vi dette her med grunnarbeidene som også er en prosess som en ønsker en raskest mulig avklaring på, for å se det sånn som vi har gjort fra dag 1. Jeg vet ikke om jeg kan si så veldig mye mer om det i forhold til fremdriften på prosessen. Ok. Er det noen flere som har noen spørsmål? Så er det fire løst nå. Det var en rolig forsamling. Kjell Vidar, jeg har en liten oppfølging på det du stilte opp til slutt.
Hva er egentlig grunnen til at disse prosessene drar ut i tid, tanke på avklaringer? Og det hadde jo greit å få noen tall på dette til slutt. Jone? Ja, det tar tid, og det jobbes med dette her kontinuerlig, både med sammen med KVIA og overfor totalentreprenør. Så jeg kan ikke si så veldig mye mer om enden på disse prosessene, men det jobbes med det for å finne en god løsning, både på dette med å få avklart dette med grunnforholdene og den saken med KVIA. Ja, er det flere som ønsker har noen spørsmål? Det kan jeg ikke se, eller hverken se eller høre. Er det noe mer, Erik, det vil ta opp? Nei, vi har ikke noe mer på nåværende tidspunkt. Jeg kan informere at min siste arbeidsdag i Egersund er 5. mai, så Jone vil gå inn som prosjektansvarlig for Egerøy skole.